Hallo, og velkommen tilbake. Andre søndag i advent i dag, 6. desember. Velkommen tilbake til adventskalenderen vår her i Ørsta. Det er Caroline Sefu som er her, og Kristin Vatne. Da skal vi tenne lys, og så synger vi tenn lys til. Vil du bli med? Så syng at med. Skal brenne for denne vesle jord. Den blanke himmelstjerna der vi og alle bor. Må alle dele håpet så gode ting kan skje. Må himmel møtes, et lys er tent for dem. Tenner vi det andre lyset og synger vers 2 til. Tenn lys, to lys skal skinne, for kjærleik og for tru. For deg som viser omsorg, for å alltid bygge bru. Må fange for sin fridom og flyktinga sin heim. Tenn lys for deg som gretå, for deg som trøyste deg. Da har vi tent det lyset, og da er det på tide at vi finner den boka som vi skal lese i dag. Denne veka som var, da fikk vi møte de som spiller hovedrollen i fortellingen vår. Vi har fått møte Maria, vi har fått møte Josef, vi har hørt om englene, og nå skal vi finne Keiserens befaling, det var det vi skulle lese. Sånn, da har jeg funnet lukka. Kristin, hva vi skal se på i dag? Like etterpå var Josef og Maria på den travle marknadsplassen i Nazaret. Der sto en romersk soldat og talte til folket. Jeg har et budskap fra herskeren deres, sa soldaten til folket. Keiseren forlanger å få vite hvor mange som bor i riket, i hele landet. Hver og en må dra til sin fødestad for å bli skrevet i manntallet og bli registrert som skattebetaler. Fra og med denne dag skal alle betale skatt til keiser. Til keiser Augustus. Det er herskerens kongelige krav. For Maria og Josef var det til urovekkende nyhet. Josef var nemlig av Davids ett. Den David som var Israels store konge for mange år siden. Ettersom David var født i Betlehem, betydde keiserens ordre at de måtte reise den lange veien fra Nazaret til Betlehem straks. Maria og Josef drog hjem for å pakke til den lange reisa. Nå står Josef og Maria altså foran en lang reise. Vil du bli med oss videre? Vi må få høre hvordan de forberedte seg av reisen. Det skal vi lese i morgen. Teker vi velsigninga. Velsign oss, Gud, Fader. Velsign oss, Guds Sønn. Velsign oss, Gud, du heilage ande. I navnet av Faderen, Sønnen og den heilage ande. Amen.